Norge trenger I dag flere tusen nye ingeniører. Frafallet I dag på 50%. Dette vil vi NITO-studentene gjøre noe med. Vi lanserer derfor konkrete tiltak for å bedre situasjonen. Vi lanserer frafallstelefonen hvor studenter vil svare på spørsmål 24-7 hele døgnet. Vi representerer da 61 000 ingeniører. Det gjør det ringer 2103 1880. Så får du konkrete svar på det du lurer på. Frafallet stort, og dette ut av utredningen. Men vi ønsker å holde dem inne. Du skal... Jeg Emanuel Rygg, leder for NITO-studentene. Du kan ringe meg på 2103 1880.